Bjørn Simili, du er den nye Arendal-spilleren, eller den siste signeringen Arendal har gjort nå i dag på deadline day. Velkommen til byen, men du må presentere deg selv for alle som følger Arendal fotball. Hvem er du? Ja, jeg er Bjørn Simili. Jeg har flyttet til Norge for det blir snart 3 år siden. Det er min tredje sesong her. 2 første sesongene spilte jeg i MK. Og så skulle jeg spille da for Fløy, men det ble da Arendal i stedet. Du er en sentral midtbanespiller. Hva er det som du betrakter som dine sterkeste sider? Ja, spillforståelse, pasningene. Ja, det er vel det. Og så er du kanskje litt mer defensivt anlagt? Ja, fall, ja. Styrka også. Ja. Duellsterk spiller? Ja, fysisk ganske sterk. Du fikk dine første 90 minutter for Arendal i dag i treningskampen mot Fløy. Hvilke inntrykk har du av laget? Ja, veldig bra. Det så veldig bra ut. Spillende lag. Vi hadde hele tiden bollen. Og ikke bare det, men vi skapte masse sjanser også gjennom fin spill. Så det ser lovende ut. Bra spillere. Veldig bra spillere. Hva er din ambisjon for denne sesongen da? Samme som klubbes. Rykke opp, selvfølgelig. Og du tror og regner med at du kommer til å være en viktig bidragsyter i denne sammenhengen? Jeg håper det. Jeg skal gjøre mitt beste for å være det. Mange vil si at det er sterk konkurranse om plassene, ikke minst på den sentrale midtbanen. Hvordan ser du på det? Nei, det trigger meg bare mer. At det er sterk konkurranse. Bra spillere du trener med hver dag, så det forsterker deg også. Velkommen til Arendal. Vi håper på mye moro, blant annet sammen med deg. Tusen takk.